Stavanger, the most beautiful city in Norway. I Stavanger er det godt, og det regner. Og det til og med uttrykt for haggel eller snø. Ja, det blir vel ikke snø, det blir vel en slags sludd eller haggel eller noe lignende. Surt blir det i alle fall. Det ikke noe særlig påskevær dette. Og jeg vet ikke om utsiktene så veldig gode heller. Men dere får prøve å ha en god påske i Stavanger, selv om det skikkelig typisk Stavanger-vær der. Riktig god påskemandag. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap folk uten lovfesten, det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.